Hei, velkommen til Beitsmunnen Takras. Ja, det er tak bak meg. Takras. Ja, nei, nesten da. Det er hot tin roof cats. Hot tin cats roof. Hot tin roofs. Det er katter som hopper der fra tak til tak mellom nabolag og nabolag for å møte sine kjære venner eller kjærester. Eller. Ja, fantasien er din akkurat der, men jeg tror nok det er litt sånn romantikk ute i lufta her. Så, hva er det som befinner seg bak disse takene her, og hvem kan gjøre det best, og vil kjærligheten blomstre? Det er litt opp til deg i dette kule spillet, jeg har avsluttet allerede, i dette spillet fra Mayfair Games. Litt på en Disney-type aristokatten der og sånne ting, og det er egentlig ganske kjekt. Men, det Mayfair, så hvordan ser det ut inni? Jeg slipper redd for å åpne. Ok, det midt på natta, og denne lille landsbyen her, den full av tak. Og disse hvite rørene og antenner og sånt, det veier som katterne kan gå for å komme til sine venner i de andre nabolagene. Som her, så er gården til Newmans, og her er gården til Henderson's. Til Meggins. Det er veldig mange gårder, og der vil katterne da gå for gård for å møte hverandre. Men, du ser her. Her er det et hull, så katten kan ikke hoppe derfra til dit. Vi trenger litt hjelp. Da kan du selvfølgelig lage en stige, bruke det, så kan katten gå over der og hilse på den katten der. Det er da samme farge, ser du, men det er en sånn liggende katt, og det her er en stående katt. Så hver spiller har to par. To sånne liggende og to stående, og målet er å få de stående til å møte de stående, og liggende til å møte liggende. Det er riktig farge. Så har vi trasket videre. Vi går her. Jeg trenger litt hjelp. Så da kan vi legge for eksempel et strykejern. Og så hopper vi videre. Og så legger vi en planke der, så kjekt. Og der møtes de. Og de er lykkelige. Det har jeg fått masse sardiner for, for det er det som er poeng i spillet. Typisk Mayfair så er det ensidig printer, så her har vi sardiner. Men heldigvis denne gangen så er det kun en type komponent som er rund og brun. Vanligvis i spillene så er det flere komponenter som har samme bakside, men forskjellige forside, og det skal ikke være hemmelig på en måte, så det er litt flaksomt av det. Men dette er det du vinner hvis du møter to katter av samme farge og type. Og dette er en sardin, som er verdt 10 sånne. Disse er poeng i slutten av spillet, men det er også poeng du må betale for å få lov til å spille. Hø? Men, til tross for ganske gode komponenter, så er det en ting jeg ikke skjønner hvorfor de gjorde. Dette er grå, dette er hvit, dette er svart. Ok, det er oransje, den skjønner jeg. Grå og hvit derimot, den kunne faktisk ha vært sånn, og så kunne den ha vært blå eller noe. Fargene her stemmer ikke med katterne. Det eneste er oransje, men den er egentlig litt brun også. Ikke at vi har en brun katt her. Men den er svart, eller brun. Jeg skjønner ikke denne, men ok. Dette må du bare pugge, for det er lett å misforstå underveis i spillet. For at jeg skal få lov til å spille, så må jeg offre disse sardinerne. Jeg har ikke noe valg. Det eneste alternativet jeg har for å ikke spille, det er å ta sardiner fra depoet. Nå ser du her. Her er det konteinere. 1, 2, 3 store og 2 mindre. De gir meg tilgang til forskjellige handlinger. For eksempel bygge en ny overgang, noe som det. Bygge ly, disse, som du kan legge i gårdene. Eller jeg kan sette ut nye katter i forskjellige områder. Så det jeg gjør, det er å betale en i hver av disse containerene for å få lov til å gjøre en handling i det hele tatt. Sånn. Og nå kan jeg velge en handling, og som belønning så får jeg alt som ligger på der. Så har jeg lyst til å gjøre for eksempel den handlingen der, da får jeg alle disse dine med, og handlinger. Så nå fikk jeg tilbake 5. Ok, nå er det 5 i de, og 2 og 2. Så neste gang vil det være 6, og 7, og så vil det øke hele tiden. Helt til noen velger handlingen. Handlingen, det er da å sette ut katter i Gundersons og Ives. Her ser du hvor de er basert. Gundersons, den finner du her. Og Ives, du ser på andre katten. Den skal bort i her. Så da kan jeg sette ut mine to katter av samme type. Så kan vi se hvordan det er. Der er Ives, og der er Gundersons. Og så får de til å møtes på en eller annen måte. Så Hot Tin Roof, det er et artig spill. Jeg må si det, altså. Det har veldig, veldig basic handlinger, altså. Sett ut nye sånne passasjer, eller sett opp lys som gir deg poeng. Hvis en annen spiller velger å bruke dine instrumenter, så må de betale deg i form av sardiner.
Og det jo veldig nøkkel til spillet, for det, du kan ikke spille uten sardiner. Du må ha sardiner for å gjøre handling. Og sardiner er seersprengslutten å spille, så er det skikkelig sånn her, hva skal jeg velge, hva kan jeg gjøre best for meg? Men det er aldri noen fasit på dette her. Du må bare outsmarte dine motstandere, og det synes jeg er kjekt. I tillegg, så grunnen til at dette spillet er kult, så nummer to, det er fordi temaet er veldig artig. Det er katter som skal møtes på toppen, eller møtes via takgangene. Ikke fordi jeg kaller for å kjøre på takras, men fordi jeg synes det er et originalt tema, med søte figurer, flotte komponenter, faktisk flotte komponenter, og artig spillmekanisme. Så dette er en kjekk spill. Fantastic Furry Feline Fun. FFFF, nå husker du det. Fantastic Furry Feline Fun. La det bli det nye slagord fremover. Ok, det var alt jeg hadde denne gangen i Brettspillene til Akras. Jeg håper å se deg igjen i neste episode, så ses vi da.